Da må vi jo bestille sydentur. Ja, det må. Så vi får oss en ferie. Ja. Så må vi ta med oss alle kompisene. Ja, vi kan jo fære til Adamia, for eksempel. Der har jeg vært før. Det er ganske bra der. Jeg vil bestille det bare på Finn. Hallo, det er ambulanse på Nesna. Hei, det skjedde ulykka. Oi, ok, hvor de befinner seg? Sjøgata 26 på Nesna. Dere må fort, dere. Ok, men da er vi på tur nå. Herregud, hva det er som har skjedd her? Du må fortsatt pøls. Her er det han. Vi må ha noen stopp blødningene. Hei, Marielle. Hvor er det bra med deg? Vet du hvor du er her? Du er på sykehuset på Nesna. ...210/180. Du ble utsatt for ulykka, men alt går bra nå, og familien er på vei. I'm really gonna miss you picking fights and me falling for it, screaming that I'm right and you. Hello.